En vittløgningen så streven. Man blir så trøttur og kjettur av sånn. Jeg så ikke det som hender at landet vil vittløgt ut av en sodomitiska glønslummet av glujebreid ned til helvedes og 8 ganger bispor og politikarer og fjallmidler og alt. Det er det som Bibelen sier skulle hende sørste tog. Sørste tog skulle løyjas deon, døven, Sodom og Gomorra og togene på en syndaflauna. Og ta verda så. Det som jeg nå har ikke hukse om, det er to som kinslige samløyga og ditten og datten, samkindne og tvørkindne og hvert var det. Jeg var bare til. Alle mennesker vil ha født vi mannligen kinskaknen eller kvenligen. Og det som at her, til årsaker av innar programmeringen som vi kallar DNA. Her en programmering som sier hva skal være at her. Så det som at her, det ikke tilfeldigt. Det tror jeg at DNA i der sier til at du skal heva. Og en snjaldrare et løtt gæt. En snjaldrare hvis du er med og gæt hvis du er gentebad. Så her två ting som henger avslutelig fast sammen. DNA og kinskøgn. Og DNA får ikke brøyt. Så det tredje, som kromosom. Ja, men hvis DNA sier til at du skal ha snjaldrare, og du ser det som dronjabaten, vi suttja det at der. Det er et dronjabad. Så skal DNA nok øysene si at kromosomen der XY, ikke XX. Og jeg vet vel at det finnes modelleringar eller blandingar i DNA så at det kan finnes akkurat hendinga XX. Nei. Tru saman, ikke XX. Tru saman, og en kventkjenne kunne finnes tru X saman. Og en kaltkjenne kunne finnes XY eller XXY. Men det som skiljer kaltkjenne fra kventkjenne, det øye, at øye her. Så det rette XY, tja kaltkjenne, og kventkjenne XX. Du finner kanskje akkurat øynstakt, her bare 8X, her 3X saman, men for det meste det 2. Men du finner ikke kromosom og en kventkjenne. Og du finner ikke XX kromosom og en kaltkjenne, kanskje kan det finnes, men det som det at her finnes øy. Og kventkjenne finnes ikke øy. Det at øye finst, det tror at DNA sier til, du programmerer til å være med, og tog hever du snjaldrare. Og en snjaldrare, dingland framafor der, tog jeg kromosomet sier det. Nei, tog jeg DNA sier det. Og så skal du bare hitje på kromosomene. Jo, her øy. Her øy. Og hver er sammansetting? Ja, men så det to en kinslig identiteter. Du med DNA, kromosom og kinskøgn. Sætjen avgjørt. Her kan man ikke gjøres vi. Således du føtter. Forstatt hatta. Eller du et kvinnemenneske, så det tog at DNA sier til at du skal ha et gæt, ikke snjaldre. Et gæt altså et hål. Og så har du vust XX-kromosom, og vi løyter her ikke Y, ikke 8. Det XX. og her vil tro sammen, her var 8, men for det meste 2. Du veist, det finnes akkur fravik.
Det är att skaparverket är inte fullkommen så lös. Men du finner ikke i kromosomer. Du finner ikke i partiklar. Det gjør du ikke. Men kvart så det til at anker føler seg som det sier seg være hitt kynne. Og så opererer det skjer av og fytla vedkommende vi hormonen og tja hinne kynne som han ikke er. Er han her vi bliven hitt kynne? Men da kan han ankan til bliva. Det eneste du gjørst til du har givet noen kosmetiska vidger, så han skal sådje ut som det som han føler seg, men som han ikke er. Så han følte seg som nekka som han ikke er, og tid operera på han og låta han sådje ut som det som han føler seg som, men som han ikke er. Hva er han så? Han er stadigvæk det som han føttes som. Det som DNA sier han er. DNA er ut med kroppen. Og det som hver kromosom og hans kroppen sier at han er, det vil si at hver kikna. Jeg vet ikke om det passar, men jeg har fløy for hørst til at du kan endurskapa et menneske bare vi mønje, altså øynar kikna. Du oi her er alt egentlig. Det er så helt utrolig underfullt skapt. Og så kan det bare, du vet, all informationen bor her, på en eller annen måte. Så hver du er duplikera, flerfalda nere hver jeg kikk ut der. Du slipper omkant ifra tog, som du varst skaptur som og fødder som. Men så er det at anker kan føast og hikk snjaldraren, vi tror ikke her er en snjaldraren, men han er ikke kommet ordentlig ut. Men er det en snjaldraren? Ja, det er en snjaldraren. Og vet man selv hva det er det midtlensti, så kan du hitte etter kromosomen og DNA, hvis du kan lese det ordentlig. Og så er det bare åtta gjøre til at før at han veien, hvis det finnes noe som er det midtlensti, jeg vet ikke om det. Hvis det finnes noe som er det midtlensti, ja, så kan du operera, lette deg løse her og få dette ut, til at det ikke kommer til utkjønnen. Ja, så kan du bare hjelpe deg til den veien, hvis det er så, at vi kommer til vannskapter. Så kan du hjelpe deg til den veien som den innere skapningen, innere samløyden, han er som han er. Det måste forstanda. Forstender du ikke hatta, så er du kubøyter i høtten. Og det er kvært. Flertall er det. Du er salist i av sånn. Du er vøyd. Vi at være en bibliotryggvande, og alls ikke Darwins kettare. Jeg vil lekka Darwin til helvetes. Høtt og helle og kvusl. Høtt iver helle, altså. Eller helle iver høtt. Det er for at høtten nyer. Altså, vups, vekk vi honom. Og så var jeg. Vi tog trønne og i munnen hjärsta. Mot hjärsta er innanfor mot forstand. Vi tog vitanene. Så ikke, hva skal det her? Hatt det kubort, hatt det bare seg stil. Og skal bare hoksa sin drømmesetingene. For det er så ikke sannløkken. Og hoksa om det, hoksa om høyde på at hvordan er det nå? Hver fasetter er du her? DNA, kromosom, kinskøgn, kjensler, kinskøgn og hormoner. Ja, men hvert er bytjeønten til DNA og kromosom? Ja, hva sier det? Ja, men det som hanger utan at det er årsak av tog som er programmeret inn ute. Hardware er årsak av softwaren. Så som skaparen er programmeret det til, så er du. Og det er du.
Og så det her. Halleluja. At det så helt solar klart og innlysande. Ikke takka feil av. Ikke nekka som helst takka feil av. Det som avgjørende til kromosomene. Det finnes frabrygde, hva skal her 3 sammen, her 2, her 8, men for det meste 2, det normeren. Men du finner ikke XY-kromosom og kvenn mans likame. Så hever du ikke en tverrkjent menneske. Jeg vil si kostafølelse, jeg vil si kvetlagten har skåret og opererer på, kvet har gjørst. Og det som gjør det få der omgang til rikka. Så jeg vil aldri harmonera vi til innere. Og tar kunne ikke endurskapa et skapt født menneske. Det kunne det ikke. Jeg halte tar kunne gjøre en clowning, en clowning av en menneske, ved å teka av oss kikner og køra det inn i et egg og få det å vekse fremater. Og her kunne det kanskje gjøre akkurat fra byrjan. Jeg vet ikke hva det kunne i det. Men menneskene ikke god. God til skapte. Og det som du det skal du bare gavteka. Det altså en mævur, kalle mævur, og glad for å være det. Og det 100% tvert i jøgn, ut i 8 egg, og glad for å være det. Glad for det. Jeg er ikke stolt av, men glad for det. Så jeg glad for det. Jeg vil være nekka anna. Og vet hva det og vet hvor jeg det. Og det det. Men så det nekka anna, det ante menneskene. Ante nå, la meg forklare hva han Du hever vite, du hever undermedvite. Det herfra du drømmer så, men langur innanfor undermedvite nekka gypri, til døypi og der. Ta kan du ta som anda menneskene. Og jeg tar som tevnløg og hvordan han kan avvirka annakor glede og forløysa, etla forband, trøllbindet menneska. Jøgn Iver Paulstøtter og Anna Bras, Enek og Bitlanar, og til Satans harska li her. Men høyr, skal si der til, at høy oi bøten som og avvirselig, tar viter ikke utvikle enn, ikke ment enn, teier under verjun, og så verjane sier vitt deg at fylla deg vil liggen, og sier de ikke rett, sier de ikke hva vender opp, eller hva vender nyer. Alt flautande, de vet hva ikke til eller fra. De blir forvirra, ikke bare sinnen, men to enda vender dem, to forvirra deg, to trøllbinde deg, og i tørra menneskene anta. Og hva hender da? De kommer under demoniska avvirskan. Lignar antar, ytler antar, demoner, djevlar, vilja innteka og herteka til menneska, og til menneska fyrir så at trykva en lign. Trykva en lign. Det det som Romer brev i 8 år om, òsne. At sannløgjen vil brøyter om til lign. Det som egentlig sannløgjen, det bor ikke ut av meg langer. Det fyllt ved lign. Og det er trygg på en lign. Og det er trygg på en lign om seg selv. Ta ut og pilka vi andan. Men kromosomene og DNA-et, det innaste ut der, ut av noen likame, det tunn kinslig samløyge. Nu tar vi to som det. Han likamlig. Tog at han kinslige akten, hun likamlig.
Essensen i henne framærling. At alla framsa. Jeg får avkom. Og her du annakvart kaltkin eller kventkin. Det det som skal til. Her ikke mittelting her. Skulle det være noe mittelting, så det en bastardur. En vannskapningur. Og som sier til, jeg sier til at det ikke annet enn en vannskapningur. Her som okkur til færja leie og i prosessene. Men det innaste, det DNA og kromosom. Du kan hitte her, til hva menneska Og kanst du vil lakna hånd hjelpa deg, så kanst du bare hjelpa deg tann vegen som det innast inne. Opererer du et menneske og i møte tusen det og i DNA og kromosom, så legger du menneske, så du har motiveret det, og lagt det for luftstøy, og du skal være hangtur. Du skal være hangtur. Og tid som fytla, at holdt atterlig vi liggen her som vi vujjande. Tid du blindai, her tidsna vi til Anton. Og virkelig kjetter av sånn, at høyre på det, suttje det. Og suttje hva det for noe som kan fyre seg. Og hva så bort det Hva så fullstendig av satanist det Så at jeg må inn avhøyden til tøyen til vakna. Og skila det og vær til, og lort ikke etter. Lort ikke etter. Det som fjellmedlene sier. Går det skrell, sløkk lorste. Kjipp det, lakka det ut. Og start du i møte. Og Jesu navn, Jesu sign til tess. Amen. Kjenslene sånn, det ikke parster av softwaren. Kjenslene her jo årsak av opplevingen og rønslun og ytre tinken og den omte som du vil være i jøknen. Og det myndig ikke den kinslige samløyga i vrøver. Det kommer ikke sættene vi. Og det kunne få skile på bare vi at hoksa nokkur ting i jøknen og grøya nokre fløtjer og få nokre konkret ting fastlagt. Og så nokre konkret ting, så sannløygan. Så må kjenslene må bare finne kjenslene. Kjenslene kunne være som ter vilja. Til røysene årsak av liggende forvirringe. Så kunne ter være ute av leie. Men først nokre fakta på plass. Hette så sart og sannlagan om tingene. Så kunne kjenslene godt letja seg og bare frigjøre, altså. Du sart det, hette sannlagan om det her. Ja, så det så. Så kunne kjenslene bare sussas nyer, ty bare, altså. Du simpelthen bare tepper disse kjenslene der. Hvis kjenslene ute av leiringar. Og så javnas det. Så at det her, så ordner det seg. Til viser du. Jeg vet at det er. Innløsende.